Hej tid, så vi atter her ved en parste av Gjerstamal. Og vi Paul Ferre, og så Kjolver Daniel Adol Jakobsen, og så Anja Hansen, tekniker i Tjåkon. Og Gjerstamal til som vant det for å spille Paul, hva du ligger av Tøyne Gjerstapål. Ja, det er et Gjerstamal som ikke skarst, altså fyra barst. Og det det som det er Philip Brown også. Og det Gjerstamal, det altså, eller det Gjerstaläge, det ser alt fullkommet og jakom fra god. Altså alt fullkommet. Alt Guds atlan løgt inn og i. Det er sinnaläge, som her sier så løys at det fullvøysrøy at han som byrjar i godt verk og tikkum skal løsne fullføre til det Jesus Krist. Og til jo rett for meg også som tikkum ødel, då jeg har tikkum og hjertan, bæge og i lunsjon møgnon, og ta i verje og stafest evangeliet. Det vi jo et parstvemmar og nøyn. Og god vittne mot hva som lunsjest etter tikkum, og nå kommer til. Ødlån vi hjertalæge, Krist Jesus her. Og det blir om kærlighet og tikkere skal være at røykere i ene kunnskapet og ødlom vite, så til kunne døme om hva bøynes der, og så løs være røyn og ankom til å avstå til det Kristus her. Fylt vi rettvises og avvokste, som virker å være ved Jesus Kristi gode til dårlig og lov. Så at det omøvelig mennesker, men det som ikke mennesker målet, er gode målet. Ja. Ja, det det. Så hatt det vært et ordens Gjerstamal. Ja, hatt det vært et ordens Gjerstamal. Ja. Det er sagt også i Rambraun, kapitel 8, at tog mer lunsjest etter å suttje tikkum. Og så sier han, for at jeg kan lete at jeg kan få lov til akkurat antalligere nøyegave, så tid kunne styrkjast. Og så sier han, jeg mener vi at det samme vi tikkum kan være lukavor, og i felags trygg vokkara, tikkara og moin. Ja. Altså, det felags. Ja, nettopp, ja. Så her så kjør vi det. Ja. Og i samband vi nøyegaver. Akkurat, ja. Altså, Ja. Og nøyegaver har han egen løyka at hvis det ikke er å hjertelige Krist Jesus her, så virker det ikke. Nei. Det kunne ikke virke. Nei, det ja. Så vi tar ikke evner til at få nøyegavene å virke. Ja. Det er bare han som gjør åknene, som kan få han å virke. Ja. Ja, og man kan så si at det her er en fullkommen patche. Ja, det er grunnen til det som vi er før, som ble fullkommen, og det fyrre kom til slett ikke brukast. Då det här vi okkara lov, okkara så att säga dagliga lov att göra, okkara likam, okkara tråaner, okkara. Och tills öle månader här som var om. Och ta netto nu och vilken som för. Ja, det här kom fram för mig. Och detta vi har inlett, va? Men hvis vi ikke har innlitt og i det som to erst, jeg går snøye, så verer alt her etter. Altså, hvis du ikke setter ærlig ut av, så som skriften sier to så erst. Ja. Og til å løye, hvordan skal skriften vite hvordan det? Skriften jo året, og året var holdt, og tog bostad okkara mittlen. Og jeg noen til holdt det, som Jesus sier, lukt okkom, tror jeg at det var utan sinta frøyere. Så tog han okkara, vøygløykar, atlar okkara manglar, alt det som vi tar av, og tog han vissare grøvene. Tror jeg at vi kunne ikke frøye okkom fra det selv. Nei. Så tog han det. Og han døg jo i holden, altså i søgnen holden. Vekna okkon öll
som var sjek i okkar holdt. Og han blev han sjekje, gjør det til han sjeka, fyrir okk. Tog han sa god fullkomnan og i sær, fyrir at han skulle gjøre okkom fullkomnan fyrir gode, og gjør noen sånne opprast. Tog vi døg jo vi hånden, ja. Og synta lika med krossfest vi hånden, og det var fyrir at det stender i Kolossbrevna, Ja. synta lika med okkar og krossfest vi hånden. Fyrir at det gamla skulle være vekk fra Guds asjon. Til han sa okkom bare i syndene, ja, til loven kravde jeg vi skulle dødja. Akkurat. Ja. Og så røyser han opp i andan, og det som vi nå og det lever som om at det blir stila ved i andan, men god anden, og vi og i gode. Så tan anden som god hever livande gjørst okkom, ja. Akkurat. Ja. Den fyrre Adam, sier han i 4 Korinthbrev 15, var en livande sal. Og det var alt. Hin søttene Adam, det er han som døg for okkom, og ikke bare døg, men røys oppater. Og som i opprørsene øyde Kristus, det er opprørsene navn. Jesus var navnet til honom som et menneske gjør. Menneske sånerne. Men han døg, og tar han røys oppater, så tok han okkom vissar opp ut i deg og vidlev og det var deg sint og mister. Ja. Og vi ble livandgjørt i honom og han og okkom. At det er genialt. Ja. At det er ikke noe som mennesker kan hukse opp en gang, altså løsningen der. Ja. Og jeg sier øyne for hvem at det kanskje ikke trykker på, til at det er mulig. Og så kommer det her som gjør det mulig, for det god det alt mulig. Ja, jeg husker nemlig om at det her, jeg var inne i at jeg leser inn i Marskos 20 i morgen. Ja. Og det er så at han nå at det er sånn rydde unge med årene ferdig bort fra stedet fra Jesus. Ja. Ja. Så sier stender her at ta hukte Jesus rundt om seg og sier jo lærersvenner skjønner, hvordan tar først ikke teimen og i heva rykdom å komme inn i ryddegods. Og så stender det rassla koma lærersveinarna av åren hansara. Ta tog Jesus atter til året og sier vidt der, bøten, hvordan tar for det ikke teimen og sitt alle sutt av rykdom å komme inn i rykgods, lattar kamele for jøgnen lalare en rykon for inn i rykgods, og ta kom ikke bare rassla, men ta kom over hans rassla at her. Og ta skjøtte hver vi annan, hver kan ta være frelst. Ja. Og så kommer det til som to nevnt, da. Ja. Jesus hukte på at han sier, menneskjon det omøvelig, men ikke gode. Så alt gode møvelig. Alt gode møvelig. Ja. Det det som skapte trunn og jokkom, at en god kvarjen alt møvelig. Ja. Så jeg vil ha deg og sinde mysker, det jo her er ikke vevn, her er ikke luftsvevn. Nei. Og tog måtte vi livande gjøres til antan. Og det fruer okkom fra til haltlige. Ja. At det er livande gjørt i antan. Og i grunden minnes det at jeg en overførte grævare i Klaksvik, og Zakarias en taler, jeg har alltid nevnt det før. Og han var lykkes som kom i jøk noen talene som han skulle heva. Så han knappt sier det i her årene, at han heier tvekk løs frammanfyr seg av talersalen. Og han sier til at det så ut som da Kristus døg, at han kvarv, altså. Og så kører han tykker ringen av og kører han ned i andre glaser, her standa tvekk løsa, og det kvarv. Det var ikke sutt. Men så tok han til glas her som han kvarv i, og kvartet i her som en annen væske var, og nå ligger en godt klamp av botten. Og så slåste han opprøstene. Ja. At halte kom omkant for det at. Og halte tjokken kommer omkant for det at for gode. Det er godt. Og i opprøstene. Altså opprøstene er godt. Altså, det.
Så vire oi tog som vi ikke sutja. Altså, så utrolig nek større enn det som vi sutja. Allt det som vi sutja kommet av tog som vi ikke sutja. Nemlig, ja. Så, Ja. så teker han hina myntena, og det var en raut, en øyla missatt raut som la omen av hjørne, og hukte opp på en utrolig vekra blom, og etter hva det kan kalla seg, som lukka som, det var akkurat som hukte nira rautena, og han sier, jeg vil være som to. Ja, sier han, at du mangler bare oss, det er for han nira ut av mysk om altene. Ja. Det må korrigere det. Det kan du ikke gjøre selv. Jeg ble kort ned i maltene, og nå er det så leis. Ja. Og jeg minnes at det er disse talene, at talene livner av disse myntene. Ja. Det er en tale om opprustene. Akkurat. Ja. Ja. Og det var et utrolig avvirket det her av samkommet. Alt hukte knapt opp. Nå var det ikke teori-møyr. Nå var det lov. Ja. Nemlig, ja. Allt det som man hade tagit om kunde virka center. Det var gott vevvård och nek folk inne och till vårst allt det där som. Och det är liv rätt och mer. Alltså det är livande ju mer. Ja. Det är akkurat ja. Det är men det är ju helt från början av alltså. Schalt om människa alltid vi hittar ett tog som sast då. Ja. Och röna rockna ut från tog ja. Men schalt här allt så omöjligt. Att det blir inte till att det bara är något som nej, det blir inte till. Nej, det må vara god som ständ 18 allt då. Ja, men alltså det är det som han Baugen säger och att han är 18 allt. Ja. Men Löv i andan. Ja. I gode sjalven. Og i årene som var holdt og tog bostad mitt lokka. Ja. Han kunde dødja og være livande kjørt etter. Og kjøre akkurat alt livande. Om sånt tog, ja. Ja. Det är alltså. Jag också med det som man säger här i Efesos 8. Ja. Jag kan slå det här upp här. Efesos 8 och här som man netto tåsar om det här heter inlite, ja. Ja. Det som man säger att jag har skilt Peter tacka för det och ta minst till bönemålen var 16 och så säger han att god Herre och Jesus Kristus färd där när ska ge att en annan visdoms og åpenberingar til kunnskap om seg, og opplyse ei og hjertatikkere til å skilja vågna i han har kallat tekken til, hvordan ryker ut ordet arver hans med til heilova, og hvordan avmedelig stor kraft hans av okkom som tryggva, således som veldige styrkjans virkar, som han visste og i Kristus, ta i han reiste han opp fra hin og deg, og sette han vid høyre håndsynne i himmelen. Ja. Altså, at henda samme kraften virkar og bor i okkona. Ja. Det som han reiste opp. Ja, men alt dette en gava. Alt en gava, ja. Men hun kostar en ikke. Kostar alt. Hun kostar alt. Ja. Og Øysne, jeg var inspireret av en mann som skriver til meg her, inni og her. Ja. Og Messenger. Og så skriver jeg noe til han som jeg ikke kjente. Så jeg visste ikke ordentlig om han var akkurat inn i A-tog i Trankanada. Og jeg skriver for meg hever hese mye særlige av Messenger. Givet så mange syskjen i Herren. Givet mer. Så mange syskjen i Herren som jeg ikke kjenner. Og Paulus, han skriver, så skriver han noe til som han ikke kjenner at jeg holdt noen. Ja. Er det sant? Og de lykka kær hånden som de som man ser. Yeah. Så kærlighet fra god til liker ikke og tog om jeg har sett det, ikke sett det, men kjenner det, ikke kjenner det. Det kan bare være 4 måneder og vansere å kjenne. Så vi tar et noe som er kjeilig, at være fangt vi, altså, de aller fleste. Et løt. Og det er det menneskelige. Men så er vi i god til Kristus, i øye hjertelig Kristus her, og vi tar sinnala Kristus her, og at djeva tog liveløyjent i okkara livet, det er jo anten sender okkom til at gjøre. Han teker av Kristus, kunnger okkom,
Och allt det här är livat. För att kunna virka. Ja, nämligen, ja. Och så säger det här som jag har omgått sänta. En skriver det till en bestämd person. Här ser jag att häva och geva mig helt annan inlit om det jag vill läsa. Då trejten för samfället tar höjlevo i Kristus ikke tøyer mest. Og jeg helter trejte av at jeg var kjent, eller kjenner hver annan av gamla hatt bøkstavsins. Men av nutja hatt antans. Ja. Nutja hatt antans. Nettopp, ja. Det er nutja. Og så god det alltid nutt. Vi alltid nutt. Vi ikke undertøy som vi under som mennesker. At vi kan alt grunn der. For ganske like as man Ja, säger. är sant? Ja. Och så säger vi han eller skriver jag till han och jag inte vill jag sända. Så jag visste inte om det för att främja något gott. Så allt om det är så öliga gott. Hvis han helt här att det vi ska ju för toast för kloker eller som man ska säga. Ja. Så vi har alltid det en annan kvarter vi det möte vi till mänskliga sinnelägen. Och så blev jag skeptisk, ja. Det blev jag det. Och inte minst att det kommer till det antalliga. Hvis vi dömer en av era iverantalliga med ett lag svaret, ja. Så lyckas som. Ja. Jag har hört gärna för en man som har kommit tryck och han kom så glädjer till en annan och vittnar för den har kommit tryck. Och jag hukte på att inte skeptisk. Han är inte livet av verkliga liv. Ja, det får vi att sortsa sig. Ja. För vi är vånen. Alltså, här som jag han. Sortsa, säger han. Hvor skal det til sortsa da? Ja, så det kommer han på hvordan du først har klaret. Jeg skal ikke klare det. God til å begynne et nytt versk i mer. Og han sier til han som snakker med, at han var fullviser i at han var mentor at fullføre til det Jesu Krist. Ja. Her ser så Jesus skeptisk i tryggvante og ble skamfotler. Skal jeg takke møte fra Jesus om det som han har funnet i Kristus, Nettopp, ja. og det som han er sannført om at Kristus være fullt for at eller til det Kristus er. Og at det øyler han sagt det hadde jeg. For meg altså, tog at har vi råd til å være skeptisk, altså råd til å være senter til oss. Ja, men jeg har hatt her kommer alltid til Paul. Hva er det vi suttja? Ja. Suttja vi det menneskenslige møvleggene. Ja. Ja, så er det møvlet, da. Ja, Men altså, råkner vi gode? Ja. Ja, men så er det alltid her, at gode er ikke omøvlet, altså. Helt ikke at det kommer lokken. Og så nevner jeg dette som du nevnte i Johanne. Så er det skriva at det første mennesket Adam var livande sal, men, og hette det vi det nå. Vi er ikke bare en livande sal, altså. Men vi er da, i 17. Adam er våren lovgjevande ant. Og tann personer bor i oss. Ja. I lovgjevande anten. Akkurat. Bæge til oss som er i honom, og til de som han finner og løyder opp. Og han kan løyde opp til oss. Ja. Hvis vi Det er... suttja det rette. Så det er enda mal vi okra løyve, ja. Og så kommer det her som vi så ofte har framme, ja. Her etter kjenner vi et ankan etter alt. Og jeg har også øynene om at det er et eller annet særlig sørste tøyene. Hvordan kjenner du etter holdt noen som elsker det tredalest? Det kjenner vi slett ikke etter alt. Så det er ånka møvelaga. Hvis det bare har sett at jeg har skrivet, jeg vet om mine feiler og holdt noen. Det er for meg akkurat som godt. Det takker bare vidt tøy antallige som ja. Så det er så ikke slett ikke alt. Nei. Og hvor er det det med ikke etter alt nå? Det kjenner vi ikke. Og i alt. Kjenner vi bare i antallet. Av Messenger.
Det är flott. Det är alltså. Jo. Jag blev så hotig när vi snart tankarna om kvart det är så mycket mil hever lagt in i mitt liv att jag kan sitta till mig själv eller kvar som helst och alla tøyene av samfunnet vet hej som jag känner, som känner mig i andan och som jag känner i andan. Ja. Och hej du vita urdratten av tøy samfunnet. Det sprättar bara. Ja. Ja, akkurat, ja. Ja? Ja, nämligen. Ja. Det är Løyve er ikke til å halte atter, eller halte nirre, Nej, til å det sprette, är inte halta nirre, att Nej. nu må vi boja så om att det rickar inte honom. Han är så länge ute och näppa färgerna att stanta, eller klara det med eller hå. För är det människa som dömer om Guds verk och i öron människor? Det är nämligen det. Alltså det är så förskräckande. Sjalt om anten og alt blir forskrekter. Han var ikke alltid såleis. Men det er bare så. Ja, det stendte Jesus brann og gjør själv andre godt sorg. Jeg var ikke hvordan anten til han for sorg. Jeg var bare til at han gledes ikke i det som av holdt noe. Men han gledes i rettvis. Han gledes i alt hit som av god og som i åkene. Ja. Så dette her och i tog omsättningen som hin omsättningen som var och Victor sa att det kom något att känna ett inte så länge till mitten av Bibeln ja att det stämmer här att tog Karl och Kristar här stämde tvinkar men och i henne stämde valtar och så säger han vita vi ju dömt så förra Korinthierbrev så att bra 5 och vers fra vers 14 til 21. Ein deg for alt, og nå kommer det som vi var inn, ja. Og tanken sier, så var det alt deg. Og han deg for alt, for at de som liva skulle ikke langt liva for seg selv, men for han som deg opprest ned for deg. Og hvordan kan man det? Bare øymate. Gløym det som holdt noen. Lett affære. Det er god kjærtisk. Heretter kjenna vit tøy ankan etter holten om vi tar kjent om vi så har kjent Kristus etter holten kjenna vit han nu ikke langt så dette helt ikke godt å passe men det passer Ja. tøy lærte etter jøgnen teg som ikke kjenner meg etter holten Kanske angående det har vi hört sagt och skällt om mig. Det teller inte långt. Det är inte mer än verkligen för god. Nej. Det är bara en person för god som han kan söka det i Kristus. Ja. Det stämmer att han tar var upprisen och för till himmels. Lärsvunnen för svin och hans skönliga. Men han tog allt det vissar som för att komma till sig på han. Då han var inte allt. Han var ett allt framåt. Ja. Och sätter dig vissar framför färger någon här som han får till. Alltså nu snackar vi om det antaliga och görskomenten. Ja, akkurat, ja. Ja. Det ja. Det är en väldigt meje och i tog för jag antaliga liv att söka här tingene Ja, han säger mig att det är att Thomas minnas till en egen vajklöka. Jeg har ikke bruk for å minnes til min egen vajkløkker. Så løst fra dem. Ja, men altså, det satt jo daglig. Jeg sier, ja, men god skjert ikke. Han ser meg i Kristus. Altså, trykk vi så ikke til å skrive sender. Det. Her det som Victor ikke i sånne sjansen. Egene bort, at det kjølene venter. Men jeg mener, det altså... Så ikke godt sånn, og hans utbrøyte faun. Ja. Men det kommer vi til alt av i, ja. Ja, alt av tiden. Ja. Det altså... Og så sier han i hinnom sangen om nøyene, løsvitt om nøyene, ja, at jeg kan se han sier, jeg citerer han for han som vidtjej i Jan, ja. Mot ikke øynens av verda. Og hva sier så sanker vi gjøre? Nei, jeg kjørte det. Og så sier han,
At anke som namn tøyt kan bæra, til kvantan som ljøse øys her. Kan at anke bæra navn Jesar til kvantan som ljøse øys her, ja. Tøy han anke øys her selv. Akkurat, ja. Ja. Brød nyer og i hoksan og sinne. Alt meg selv og ned. Altså, hette den øyne sangren. Ta bådskap og beste seg inne som øren og hjertet fer. Hvordan er det lov til å ut? Anka. Det er lov til som brukar lika med kjatt her, akkurat som til lika med Jesus sier, at han gjør det ikke utan feiren. Velte til som han gjør det. Angat. Så han var fullkommen. Det er vidt ikke det av egen av mennesken. Nei. Men god kjærlighet med Kristus. Ja. Det er akkurat det. Ja, og hitt endar så alleis, at tannlinjen, eller det er vers endar så alleis, tog nå i himmel 24, hun var sångevne mot. Vi tar noen som alle æver, har gjerra navntøyta. Og han endar et vers, vil jeg si, god høyresa bønene møyna. Og hva ser han sier, så enda han her. Og han enda vil jeg si, og være til lovsanger best. Altså, vit og lovsanger. Er det sant? Ja. Og det er så vekkert at vit ikke som navnet av honom kunne bære til alt, tog vit ikke. Og han alt. Og vit det som kunne være lovsanger. Altså, som vi der, tog det han som livet løset og lika med okkar. Og han sier enda til, og i Korintbraven, at de Paulus, de tryggvande Korint, de klarer ikke alt å se fra til gamle løyvene. Vet at det ikke, at det er ikke krekk nå. At det er ikke. Vet at det ikke, at det er ikke krekk nå. Det er dorskjøpt. Så er det gode lika med tikkere. Altså, og vet at det ikke er lika med tikkere tempel eller antan som god bor i, eller husgått som god bor i. Vet at det ikke. Og at det er øyneste, han skriver om det gamle så at det nottlar et eller annet så. Det er brukt så det uttrykk vi kvar. Om nottlar. Så man som man ikke klarer å holde seg fra. Og her nevner han til at du kan samøyne til som god til skapt ut der, vi til som er ut i gamle, og er ut i gamle. Så ut i gamle færre, ja. Og det sier han også nu i hans nedbråten som er her bort her, ja. Han sier til heretter kjenner vi til ångan etter holdt noen, om vi tar kjent Kristus etter holdt noen, kjenner vi den nu ikke langt og så, og jeg helt ikke fisk fyrre at dette kunne passe. Inntil jeg får hokse som tar som gikk av vedel Emmaus. Og nå kommer han frem til meg og da fylltjast han. Det kjente han ikke. Hva var det? Det var Kristus. En opprystning. Og jeg var helt en atter, så det kjente han ikke. Men hva henter? Hjertet at han får brenne. Og jeg kjente meg over. Akkurat som Jahino som har vært blindt, og Jesus kom og ordnet i øynene. Hva var det? Nei, jeg visste ikke hva det var. Kjente han ikke? Nei, jeg kjente han ikke. Og så sier vi han last som han atla i langkår. Han brukte øysene til at leta som at han var langkår. For jeg får at høyre bias kom inn. Det har vi alltid sagt. Ja, men ta lojt at kvalitet og skal to for langkår. Ja, så får han inn og være kjatt høyne. Og så endte det jeg mener han brukte breie. Ta for seg et eta. Og så kjatt han. Kan du se ut her? Brent ikke hjertet og jokk. Ja, det er en tale vi jokken av en.
Och till hatta som händer i det, ta och i to leter Kristus liv i det här, du känner han, så han åpenberar sig för sig som han är upprisen, han åpenberar sig för det som han och tog till vissa ur grövene, ur syntene, ur dejan. Jag var skulle säga vara dejer, inte mycket, alltså, jag tog slags öjmynda mig hos det men det är inte lov. Nej. Inte lov. Så säger han här, han säger till att om du gör en i Kristus han nutjor skapningskor, hitt gamle fär, og det som fær, hver det? Kan du fære etter du? Nei, ikke fær. Og det gamla som färger våren nokt, og det det som nu. Og i stedet for det som vær. Ja. Det. Så einfalt det att leva. Och detta här är det som kommer att vara värande, ja. Så allt det som vi söker i hållt någon. Ja. Det är tøymeligt. Det är färande, ja. Ja, och så säger han alltid här från gode som vi Kristus är samt i och vi sig själva och gav och till henne så satt där inne. Så vi det ta sent på och just där Kristus är som heie være god og amente vi okkon, og vi bygger der Kristus har vi satt vi god. Vi satt vi han som ikke kjente til synd, men som godgjør til synd for okkon, for vi til honom skulle være rattvise godt. Altså det nærka som han sier, nej, hatt är otroligt, säger han. Jag säger, jag tog bättre. Alltså, det är otroligt. För jag tycker det är otroligt. Ja. Det är du tror så är det bara tryckven. Och inte är framför. Nej, det är men hiver samma vid trunne att det blir så fullkomligt naturligt. Det är alltså. Ja. Alltså tas inte man lycka och skiljande i EU4 som du säger Janne att det är ju synd och missköra. Ja. Men man ständer lycka. Ja. Och skiljande i EU4 vantrunde, ja. Ja, nej, tack omkris. Men här är löve. Ja. Och jag vill det igen ett tog så i men där men lätta bara här. Ja. Det är fär. Ja. Och ända till ständigt att han inte bara bäst för det. Synder okkara. Alltså som tryckva. Han är bäut för synder alls hansens. Ja. Hur stod du och mynda där? Ja. Det. Du läser inte den nysenda versen. Nej, du kan läsa det. Att det är Kristus är samt god heime vid sig självan och till rocknar taimon. Ja. Inte synder tar. Ja. Det är väl det jag läser. Och han har lagt ner i och satt där inne, ja. Det är så öliga kött att halta till att det är något som du finner på. Ja. Att pilka på sig ur, ja. Nej. Det blir slags till att pilka på sig. Du först stäfester Anna, så. Ja. Ja, men det är alltså men ta Jesus kom här och blev god uppenbarad alltså som människa och i hållt, ja. Ja. Att då kom han till en heim som la i mörkret og kvar i dei valta, ja. Og til å si at dei er jo fravære av løyve. Ja. Og lukka så vel som kulti fravære av hitta. Ja. Og han skapar så han er ljøs, han er løyve i heimen, ljøs i heimen. Og ljøs gjør var Jesus, ja. Og hetta ljøs hever han han forstod ikke tid av visse til himmels. Nej. Så han hever lært til skoina og gjørs nokkara. Det sier han her, 17 Korinta. Ja, det er topp. Og tog vi som trykker av Jesus her. Vi og han sier her i Filippebranda, vi som himmeljøs i heimnåna. Og vi sender på, og i sted Kristus, vi vera hetta ljøse som han i okkona. Og heimeren for så vidt akkurat lykke avfullkommen og kalter og deir som man alltid hever være, ja. Ja. Og vi beveger oss så løsnes, vi rører oss og livet her av deians øtje
Futjendans ötja, men vi liv i heimen. Vi ljøs i heimen, vi salt i heimen. Tog han bor i okken. Ikke tog jeg vidt okken sjølven her var nekka råsokken av, men vi råsokken av hånden. Til det som Paulus legger den affær, at vi råsokken av hånden. Og her sier han, jeg kan lykke, jeg heter fremme i eisen i morgen, jeg har ikke lest det her endelig, men her i 3 kapitlet, ja. Han sier her i Filipper kapittel 3, og her sier han, jeg kan godt lese det fra vers 1, og så gjør han brød og møyner, gledes du i herren. Jeg skriver i samme til tikkere at trøtter ikke med, og til tikkene tryggjant. Og så sier han, har vi egen etter hånden, har vi egen etter henne andre arbeidsmann, har vi egen etter sunde skjeringsene. Og det var så å si at det var det her jødene som enn ikke var kommet trygg av Jesus, men rundt jeg forfylte akkurat som Paulus har gjort det. Og så forklarer han her, så vi henne omskårene, vi som tjener gode og i andre hansere, og at det her, rosa okkon og i Kristi Jesus, og ikke sette lyd okkara til holdet. Og det vil så si at holdet til stier, selv om det færre, ja. Og vi har jo muligheten til, altså, du setter han opp så løsende, at vi setter lyd akkurat til holdet, men det kommer han, for han sier, holdt vi her, til han sier, ja, jeg har jo det som kan sette lyd med det til, og forklarer hvordan han etter lovene var faktisk fullkomne. Men, og her det han så sier til, at han for Kristus skuld, har råknet alt til han for tap. Og at han råknet det som skaden, at det måter hesene. Ja. Men det jeg kjenner Kristus og jeg kjenner det av hånden. Det har vært skrekkeren for alt, og det er krekkvase, og han har ikke på om Paulus skal komme til her Damaskus, at takke til tryggvandet, og føre til bonden til Jerusalem. Alt det her, alt levde i en skrekk. Og det var hans rettvis. Ja, det var hans rettvis, ja. Og egenskap for det godt, ja. Og jeg husker meg til her, som du har framme, og jeg har slett ikke sendt det til denne personen, og han har jo familie og alt, og jeg kjenner han slett ikke. Og om jeg nærkant sendt det, var det helt ikke, men jeg tenkte jo på dette her, da jeg så skriver. Jeg skriver som om jeg sendte det, Kære brøver, og tøyne kære gjød, kjenner jeg ikke etter holdt. Men bedre samfelle og i Kristus er det ånganått mulig å finne, til alt av tog her av folten, men kan teker til besta eller kvamer til bostor, hever altså ikke nærkere mulig å skje goddomlige tilknytte okkara, tog vi har ikke for en egen jeg kjenner nærkere etter holden. Tror ikke ångan tørva å kjenne meg etter holden, og jeg har ångan tørva å kjenne til etter holden. Og hvor fyrir at gledast og fegnast og i dårtar opprørst Kristusar og i andanon. Og så siterer jeg 4 Petrus fra 3:18. Kristus døg jo øynafyr for synder, rattvis og for avrattvis, for at han kunne løy og kunne gå ut. Han løy deian i holdenon, men var gjørt og livande og i andan. Rombrev i 8:9. Og så sier han, tau, tid ikke i holdenon, men i andan, så satt som antegods på røytik. Og han som ikke vil anda Kristusar, hører hun ikke til. Herren sikne og værvøyde tikkon og i navnet Kristusar. Jeg skal si at det er at jeg er opp og skriver etter her, så tenkte jeg at det er til alt. Ja. Det er ikke bare til øyen. Nei. Det har jeg bruk for daglige liv og så kom jeg også om en kærsyster i Herren, og jeg satt ut, Jeg satt ut i gången her, og beskjed alltid da jeg eller 6, jeg minns ikke. Og jeg sette meg ned til en mannen som var øyelig sjukker, kjente vel, sette meg og prate med han, og han var så glad for at jeg kom og vise seg. Men jeg får for jeg vite om jeg slapp av vite hesa, systrene. Som var gavn og Aron, og jeg har tverfor fremmednått å stoppe av vite henne, men hun klarer ikke at jeg var for når jeg var vite henne.
Men jeg kunne godt skrive til henne, innan jeg her. Ja. Og medan jeg sitter til hesten her mannen, så skriver jeg, så skriver jeg til henne. Og medan jeg prater med han, så kunde jag ha samfället vid henne här. Ja? Bara stått och sättningarna. Ja. Och den informationen gör det till åkara mittlen. Att hon får hem till herran i en sorgare dårt, i en sorgare glädje, så en frie. Som är ångat jag har huxat. Alltså man får inse sig att kunna fälla bort trenen på de matarna, men vi vet inte. Nej. Hur det vara, ja? Och så fick jag om samma tog att han har järafärna så skriver jag en till mig om det här som har det här sända bådskapen som är i grunden finns ju från henne medan jag säger att här ut det sista. Det är ofta det sista som det säger. Det är ofta det käraste, ja. Ja. Och så ska jag lycka löjta det heter så framåt. Ja, det är det här. Och så skriver han den här till mig. Han säger tack för det, Gav Paul, och tack för det Gav i åren du säger om. Och så till att han kvinnan. Och så är hjärta. Och så skriver berättarna. Hon var tecken hos vi öja vera här. Alltså för mig alltså. Av öjni orsök. Hon var här medan hon än var här. Hon var långt och här medan hon än var här. Hon gjorde bruk av tog som hon visste Jesus hade sagt till han upprisen. Eller Paulus skriver om det att tog och hon vissar in i torten. Ja, nämligen. Är sant? Så det att färgen till han ser han tog vid det rätt lika med honom eller vid en skapning vid honom så ser han också. Vi ser man vidare som han. Och så säger Tøy hon settest vid Kristus og i en himmelska heimen. Fire færgesens avsjøen evet. Og vær langt her. Ja. Akkurat så løs bestest. Som hun vær her. Ja. Og dette konstaterer hentan her at han har gjerne Vi tror som hun sier. Og jeg husker om dette her. Altså, det gjerne omgångas vi å snakke om det, ja. Tror jag att det är något så tungt och det är östen skillnader och det är så näck och det är så trist och allt det här. Men visst att här är att leva Kristus och att här är att dödja Kristus. Kvar är så hit. Så vi skulle inte dödja. Nej. Vi skulle flytta lika med för jag vill ha hemma själv. Är det? Jo. Ta jag heter dejliga uppslukt av löven va? Ja. Och så skriver hon ösen här. Hon säger näck här jag vet inte om jag har lust att läsa det men gå på tusen tack för det här. Jag har mina vidmärkningar klart. Inte vidmärkningar men min förklaring. Tack för det vackra åren och tack för att du gör något allt mot liv. Hur vi är mer än värre. Som över helt mer tatt att lyfta om Guds och hans restaura nej. Och mamma har så ofta mynt mig ja. Och det kanst det är så märkligt när mamma att minna döttrarna och att hålla sig till Herren, ja. Och nu tar jag med in här. Och så skriver jag bara efter till henne säger till henne att jag må bara tacka Herren för det här. Att han, utan att jag var ett avtog, jag tog tillägnat till Kristus och jag med, alltså jag med ett liv. Jag fattar det inte,
Men till alltid vara med troa. Så vad är vi till? Ja. Och hvis vi inte bara avväxt och liv och göra människan, kvar bara så avväxt. Och själv har vi tanken avväxt. Så, Nej. och i Kristus och i ötlån, här kan vi bara avväxt. Ja. Och till det som han säger, att titta har utvalt med, säger Jesus. I Johannes 15, ja. Jag har utvalt det. Och jag har sett det till det, att de skulle fære ut og bli avvokst. Nettopp, ja. Ja. Sant? Ja. Og at avvokstikker kan være vi, så færen kan gjeva til alt som det ber han om. Og hva han bønnen? Til bønnen tja andanen og i okkon, som ber for i okkon vi soffon ikke kunne sies. Og han, som sendte talsmannen av i okkon, han vet hver tror han andan ser. Till samma personer, ja. Ja. Och kvoi tog etter vilja Guds ber han fyra tamn höjlova. Så? Ja. Så detta samlja i mittlen han som tog och gjorde allt värst för okkon och okkon som han gjorde till att vi ser i versen det är ju vi att toucha bort från allt som vi var bonde nu och så lust och notch och i honom och risen upp färden in och i dörrarna och här är också stöv och i det men tillstånden ja han kan variera till att som du säger Jan i Holte det spelar också näck post Ja. som det gamla så Ja. så Det ja. men jeg vet ikke ordentlig, altså, det er så hokse om det som er ofte har vært mislukket. Hvordan det kan virke på de som selv kjenner seg har mislukkast. Det kan vi først gjøre. Ja, men... Det kan være et kontaktpunkt. Ja, det er en kontakt. Ja. En takt. Kontakt. Akkurat det her. Ja. Man er ofte nok så strever vi er gavtaka at det er gava som er sagt om øyn. Som i øyne for hørt Haldur Olafsson takka øyne for en tal og hesen for at han skilta seg alt mulig, han er slett ikke dova. Hvor takka du ikke, sier han? Hokk det i egen, ja. Hvor takka du ikke fire? Ja. Du tar vel av god. Ja. Sier han ordentlig, altså, bort i egen. Ja, nettopp, ja. Ja. Gav takk at Herren bruker det. Hvis du ikke gav takk det, så mister du det. Du tror det ikke. Akkurat. Sånn, jeg tror at han gjør det. Vi tjøkken til. Og du blir ikke stolt. Nei. Du blir emjuk. Du blir spekfører som Moses. Du er godt brukt igjen, og Moses sier det er jeg strever vi. Jeg tror ikke var godt brukt seg. Ja. Sånn? Det er akkurat, ja. Og tog hela så stor antydning for jokken, at vi suttje okken sjálve, som vi har nevnt av flere fra før, at vi suttje okken sjálve såla som god ser okken, og i det, og i Kristus. Vi har øyla lydde til om at her, tog at, sjálvraus. Nei, det er ikke sjálvraus. Nei. Du mestjer ut der sjálvomteit, og kjennes vi verskansere. Sjálvor et anki. Ja, han, altså, ja, og han kjenner okken ut. Og han kan ikke bruke okken åttan vi er anki. Nei. Og hver er så halvtig, og hver er så alt er gamle, og hver er så til som du måste minnas till och inte glömma för att du ska bli hastavr. Ta blir du hastavr. Ja. Så du just det den näka själv. Det var hastavr är det görs den näka själv. Så? Jo. Ästa. Jo, och alltså han känner och ut och inna. Han känner alla kra väglägare, ja. Och det helt hon inte åter, ja. Tror att vi hittar ett akra väglägare och säger nej, jag kan inte, ja. Ja. Han hegger fra veikleggen og bruker det til styrke, til syna styrke. Jag tänkte om Janne det snackade om att det som Jesus lät efter till lockare. Ja. Och jag alltid så verkors jag vet jag Otten Jakobsen. Han för först för sjukhus och så flott han till Herren och han hej kauri i Bethesda och så att helt ja. Och så spurte jag Otten gav.
Jag alltid ständer i hans fyrstarna. Att den gav sig mer, gav vi att den sig mer, kvärt det som ger månen så att det nu. Och så sen till ett vers, men till särskilt att han har en sättning, eller att det är en åren i 2 versen och sedan, och så jag hade han för i heter här som ständer i Johannes fyrstarna, fri lät ju till knäckt. Ja. Är det tjej som det är? Det är här alene, ja. Här alla, ja. Ja, nettopp. Fri. Altså, han hugte på mig och konan satt här och bötten var här. Och fri lät i etikon efter, säges. Och fri moin djeve etik. Och så kommer det. Ikke som heimeren djev. Djeve etik. Hatt det seg. Ja. Hatt det. Ja. Det som heimeren djevor, det kan ikke være som det som han djev. Og han konstaterer det. Hjärsta tikkar øttest ikke, og misse ikke mot. Så det pura trykker. Jeg færer fram og noen kære selvvante. Jeg har lagt det inn i alt. Jeg har brukt det. Jeg har hjulpet meg til nekt livet som jeg omgatt fikk lære av livet. Han aktiverer i det. Sørste tøyen med liv. Og jeg helt at dette var alt ble vel halvtid av meg her vi var inne i slaven her. Så det er utrolig, altså. Og jeg får huske meg etter, ja, det er himmel långt på her. Ikke sant? Ikke bare at jeg sendte firegjøven ned, men gaven er ikke som heimergjøv. Hvordan kjøtt ferie ikke glanser av en gave, som vi får, og hvordan kjøtt blir ikke avtakksom hvis vi får for nek. Men vi kunne ikke bli avtakksom vi har fått allt. Nej. Det tar vi själva gavan fra god till andra människor. Tror jag att det är Kristus som är den stora gavan som är i jockorna. Jag alltid, alltså, jag vet inte hur jag är värre hvis jag inte han vet jag fast. Alltså. Nu vet jag att det morgon ute i Tofton och ett lite förra parten. Och det är otroligt att se den tänker på plats som en äkna löjve. Där jag kommer och vita människor. Och jag får alltid en möjlighet. Men jag kan inte göra. Och här ligger att det här som nämnde jag som sagt någonting i himmels färg. Någon vill sång även mot. Så tar man som alla det över högt göra dördarna och torrt. Alltså det är så ontofullt det här och vara att här lovsanger bäst. Så till sankren i hjärtan och kryssar och bor och fyra att så för man har synt och spela in till görstockar för god till han så. Ja. Han lei i munnen en sång. Ja, lovsång. En lovsång till god dockare. Ja, jag hade er liv. Ja, jag har allt det. Ja. Så man kan inte bena bönar. Ja, gå färg. Tack för er så lött. Tack för det att det är till som viskar och jag kan bära. Jag vill ju viska till gå och vilja ta in. 8 till var inte lov. Och Herre, tack för att lov är inte näka som vet kunde rösa och kunna av. Men han som är lov och jag. Det är han som har givit och allt. Det är han som ska santa att han har allt annat för. Och kvärt det har varit gott. Som du själv säger att det är ett eviga liv. Det är tryggva till en enaste sanna god och han tusende Jesus Kristus. Och för dyra vars det är, Herre, och vi prisar till Herre och tackar för dessa lötna samman och att det är nästa vara samman. Nu corona är förstyrra så nek, men allika väl. Hever corona driver och nyr att det stöje, att det är inte vi som bestämmer. Det är till som räver ötlån, så lät det oss nu virka gott i liv i okkar, jag vet inte alltid släppa det som vid alla.
Og takk for løtene, og takk for disse kære syskjen, som vi sitter sammen ved Anjo og Daniel. Og takk for alt som virker, som versker, og ikke minst alt de som gjør seg tog i, at lust etter hva du sier, Herre. Signa deg alt, Herre, jeg ber deg om det, og let dette verset bare ryktig en avvekst, navnet tog innom, til dør til høyre, navnet Jesus, Amen. Amen. Så var hesten her pastor som hjertet med å komme enda, og vi tror Anja Hansen, som er teacher av det tekniske, Paul Ferre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, vi takker for hesaløtene. Og så skal jeg si at pastene som har vært undan hesepastene, der jeg suttet av YouTube-kanalen til Iktus, Sjånvarskanalen til Iktus. Så tusen takk for Jesper.